Det er noe som jeg jaunan hugsi om, og som jeg hugsi om tjokk negvar. Jeg har sett det i okra samfellet. Det er et her hvordan det som øyre være godt, halseverske og laknatjeneste, og så vekser det at alt dette her velfærd samfellet, et nettverk av lærdom folk og frøingen, som i prinsippen øya være her til å tjene okkona. Men så vekser det, og så blir det smittet av omkring ideologi, som ikke er gøy, eller det blir diktatorisk i sånne vesene. Såleis at det har et størst nettverk av pedagogen og frøingen og serfrøingen og laknon til alt linka sammen under til allmennat vorst. Og vi skulle alltid være en parstrævsen her, og hvis onkel frøyinger heldur hette og hette om te, eller tuttbaten, eller onkel pedagoger heldur hette om tuttbaten, så ble det skriva nior, og snakka sammen og onkel nevnt, det var just om tuttbaten. Nei, og så, og hva hender så? Nå, så snakka tei teka avgjerer, faglige avgjerer, smittager av sånne ideologi som du slett overhøver kjert øyner vi. Ett eller annet feilar badnen, ett eller annet, nei, trøyvist ikke. Så vi er det som er introvert. Og mennesker er øyelig imisk. Ja. Mennesker er imisk, og vi skulle slippe å være imisk. Og for å komme bare bort inn til chatten av det, så vil jeg si at her, hver øyer te? Hver øye tuttbaten? Er det allmenne førjar, eller er det to og kona din? Til hatta jeg vil få til å feisa. Til det er nek folk som slett feisa til her. Og de bakka og bakka, de blir trusht langer inn i en krog. Og nå sier de hatta, og nei, frøyngan sier hatta, og nei, vi kan ikke, vi tar ikke valgt. Hva sier det nå? Altså, hva sier den nevnte nå om ditten og datten? Bid deg eta græs. Bid deg eta græs. Surhøtj. Og til å si er for at det må standa grått, og det må standa at alt dette her fra laknon og til allmänna og alt dette her til saman rottaja, saman vovna netverket av frøingen i det. Det skal være et tjenende element. Det skal tjene okkon, det skal ikke øye okkon. Det skal ikke diktere iver okkon. Og det skal ikke komme på tal at nevna er fjerne og et baden fra sunne foreldren utan det stender rævlig illa til. Men sånn er det ikke det. Når nevna hese her frøyingene at det kunne funnet på at tidje baden fra det kun, hvis det overhøver mot i møte dem. Hvis det overhøver merket til at tid sier til at tar har vi ikke valgt det, tid har vi valgt det, og tar
år skulle være tilmæler til tikkun, men til takka avgjørna, og til blå standhaftig ut hui. Det damer de slett ikke. Det som jeg vil vise der, og til det som jeg har sett, til at dette folket her er maktsjukt. Det er maktsjukt. Og jeg halde til at anden, nu tås jeg som kristen, vi til som er kristen, og en ande er i øynene kvarjon. Er det godt, er det kristelig og sprått fra Kristi anda, så bør nekka godt ut i. Er det en spøyre av sosialismene? Er det en spøyre av Karl Marx, Nietzsche, Freud og Lenin? Er det en light utgave av marxismo? Så bør Satan ut i. Og det blir fascistisk, det blir diktatorist, og det blir ønt. Du føler til at du gonger av skjeljon, eller av eggon, tar du overhøver narskast sånn her frøyngon, eller sånn her døvrenda samarotta av netversen av pedagogon, frøyngon, laknon og alt det her, altså større ellebiden. Og nå må jeg ikke si noe for kjærst. Det tar som skulle geng, det tar som jeg føler at tar geng av skjeljon eller av eggon, med at vis tikkun. Sørst du? Hatt er ikke koppast da. Det som jeg vil melde til at folk i alt stender øtles ned diktatoren og i møte, og djever øtles ned patjonen her, jeg kjenner til at det er overhøver ikke de som bestemmer. De er til for akkara skilt. Vi er ikke undergiven de. Ingen øye min kropp utan er sjálfur. Det er ingen lakne som skal diktera i min kroppe. Han kan opplysa meg. Og han skal opplysa meg og fortelle meg alt som jeg bruker å vite. Men avgjeren er så min. Det er annet til at hvis det er totalt omanfra mitt hødd, og jeg kan slett ikke skilje ordentlig, og jeg ståler på laknen, så sier jeg til jeg ståler på det. Men så er det til jeg ståler på han. Det skal ikke være noe som giver at jeg skal ståle på han. Nei, det er hvis jeg ståler på han. Altså, det er borgaren som er å sitte vi valgte noen omsyn i egne virkskifter. Personlige virkskifter. Vi vujande ser sjálvun og søgnun bøtnun. Stendet da øyelig ytla til. Bøtnen hava da hundan til, og heime til drukkenboltar, eller stoffmisbrukare, eller bøtnen geng av blå mersjon og ditten datten, eller hava da øyelig ringt. Ja, så er det noe annet. Men det som man ser i samfunnet det er til at alt skulle diagnostiseres som et eller annet, alt er sjuk. Passa til at alt er sjuk. Det kan jeg ikke vi på. Jeg halde til løyta etter, til oppfinna. Alt skulle bare feile, alt skal feile akkurst. Og alt skulle være parster av oss ned. Du har en pengamaskina. At det er en pengamaskina. Nei, det som jeg vil si der, og jeg vil si av i øynekvann, det er let okkon ødl standa hæsen i møte. Ikke så løst at det skal totalt rotas av venn, og nei, det er ikke her i er. Men her til varst du vel at pedagogene kunne alle ferdig hus, og mammene kunne ferdig hjemme til å passe sunn bad. Det er det øyneste rettet til øytkortbad. Det kunne ikke trede og høgt lærte pedagoger, eller ikke hvordan fytter det er.
erstatta øyna mammu. Eit kvart barn vi bruk for sønner egnu mammu, og hon skal være utrolig vanalig. For enn 12 pedagoger kunne erstatte øyna mammu. Så barni hever bruk for kærløyga og tryggleika, til bruk for mammu kærløygan som strålar ut ur egnu til mammune, ta fær barni ikke fra nokron frøyngun, men lukka mykje kvættar øyta, og hvordan langt det har lært. Det er lukka fort. Eit kvart barn hever mer bruk for sin mammu enn sin pappa. Tu føyest. Pappa dun, han verge, og han forsyrgjare. Mamma dun, hon til at være tjatar og tjukl om det og elska det. Og være heima. Heima. Anki heim nekka heim, utan mamman her. Det sier jeg akkurat som Da jeg vaks opp, fyrst i alfjersen, da var allar mammor i Rytevik heima. Jeg før spurte etter, i heiene 4-5 dranger som jeg ångte for inn til. Man kom inn her midt om dagen, ja, mamma var ved hus. Mamma var ved hus. Ongen av mine viner var i badnegæret da vi var luttler. Vi gikk ut i spalt i bønnen. Og mamma var heima i Øtlenhusen. Ankrar koner arbeidde ute til det. Men det hadde ikke karriere og fulldagsarbeid. Det arbeidde akkurat og i fiskeholvan det, eller vaska av her, et eller annet. Men ta bare det til, lekkmerkes, ta bare det til. Så en familie at eksistera vi øynar inntøkko. Atler pappa må arbeide, jeg minns han kom hjem klokkan 6, og han arbeidde halvan det leier det. Og ta bare til. Og det er bare slett til. Kvoi? Ja, vi kom atter til andanar. Den anden som kommet inn og har tidsi iver til marxisma og sosialisma som fænanskapur. Det traldomur. Det ikke godt. Og ta i det ordentlig etis inn i samfunnet, da blir man trælur, og man reist fyrir sitt liv. Tog så falskene skulle øydes for å ha valgt i der. Læt okkon vysa at høymon hver skapet stendur, og iver høver ikke gjeva dem at halda til at det var neka som helst valgt iver okkon. Etter ting som jeg har sterske kjensler om. Sterskere kjensler om. Ja, jeg har sagt alt. Nei, jeg føler remasta stink at ødlans nær. Ta i suttje. Tog man ser, og man i sin samfunn her, man høyrer, og man void, så høyrer man okkur pikkelig her, okkur pikkelig her, og man ser okkur video her, fra de første samfunn, hvordan folk heva det at det kom i hørsla vi badnaverdenen til dømes. Det er som å bergast vi djevelen sjálvan. Så at, og kommer du inn i disse tromlen her, så blir du knuska av sånter. Du blir lagt der. Familien blir lagt, og først. Hatt jeg vil si fer etter fer. Jeg har null alit av sånn, og null respekt for det sånn. Hatt ikke Guds påfund. Alt dette her rævelige, sosialistiske patje vi har i fargen i det. Som skal øydes for at vi her til okkara gaua.
så äter det sig in och får mer vald och så vi bara träller tjat i. Att ta kunde det jag ska få hela lust. Det ska det är kostsumt. Gev mig en gåan gammaldags kommunlagna. Som Paul Olsen i Ronavik ta jag var smadrangur. Han kom här gängande här bara och lustade på hjärta och tog blodtrycket och såna och var fittor och frintligur och i ordan. Och barnen hade sina mammor. Det är som låt mig säga det som är. Det är som närer psykena till en barne till kärlöjsen affär först och främst från sin mamma. Så att du fast ett avslav kärleka från din mamma. Du fast inte samma slav kärleka från din pappa. Inte utan han är en sköntel. Du fast ett annat slav kärleka från din pappa. Hvis han en rett med. Det var alltid ivrig av mer da jeg vokste opp om papen min elsker meg. Men han gikk ikke så løs nær til vårt. Og gave. Var ikke man nærkant har sagt at han elsker meg. Men det bjørste han ikke. Det er noe som du varst, det er noe som du føler, du varst det uten en innasta, hvis det er her. Og varst du kvoi folk i det mozzarella sier det, tog jeg til vita til at det har ikke vært her nok fire sunne kære og fire sunne bøten og fire alt det der. Tog samfunnet så koppa høtte. Det er ikke rett skrua sammen. Hvis en mamma den ganger og hjemme og teker seg av der, og pappa den arbeider for syrkjør, kommer hjem og her. Bare her. Og avtala, eller rattløyde og alt det her, tar du bruk for tog, altså han her, uten løyve. Så varst du uten innaste at du er elskar. Det er en känsla du hever. Du varst det. Og ta pjøst ønskjene sier det. De som endelig må sier det, det er plaster av svaret. Tog at du hever egentlig ikke varst det. Ta du hever varst det, så pjøst du ikke sier det. Jeg sagt at jeg lever så fullt, hva sier du? At jeg pjøst ikke sier. At det er fjallot. Men det jag älskar det. Allt detta tvattlig här. Det tror jag tog vi ut i Atlantägen och tog vi bara 2 timmar vid någon lilla batten som vi battna jäkli Atlantägen uppdri av höjtnon pedagogon. Jag har noll respekt för hur samhället skriver samman det. Samfunnsminstri allt mordla minne tremansaktot. Det skruva saman så som Satan vilja. Ikke så som God vil sette saman. Så at folk hever bare øyt for i eia til hvordan kunne vi få som mest av pengen. Vi må bare arbeid, vi bare være karrierefolk, vi skulle kjøpe seg store borgene her, og så ja, man kan hente så inflasjon. Det som er røtten burde koste 1,3, det koster 4 millioner. Arbeid så. Det vil angantlig og selv med det bæge arbeid som vet ikke hva, og angantlig sammen med dere bøtten, og dere bøtten og badnagæri og alt det her, og disse store borgene, de klarer ikke å betale noe. For jeg vet ikke, kanskje de vil være liv, kanskje ikke. De aller fleste at de kan være angantlig å betale. Og så, nei, nå er vi så stresset, nå må vi fære en tur her. Nå fære vi det, vi tar oss ikke råd, men nå fære vi, hva kostet det? 40 000. Nå fære vi i desember måned.
av Rhodos, Lasarota och Rota. Allt kav råte. Värda heilig ordan så kvulde det ut i själv och hade gått hem och hade inte bruk för det för till Spanien. Över övrigt. Kanske 15 kvart år, 20 kvart år. Att här folk må föra landen tvärfrom året till skicklighet. Det är skicklighet. Det är inte ordan. Jag säger det akkurat som det är. Jeg vaks upp, varst du, pappa var äldste sonur, han arva i huset, og omma bo heima til okkon. Og mamma var heima inntil vi var 14-15 år. Hon arbeidde ikke ute. Og det var spela ikke okkon. Det var, jeg får spela etter 4-5 dronjen og Rydvik, det var lykk alla stann. Mamma var heima. Man kom inn typisk, stod en kone her i fyrklæi og vaska i bekka i bollar, alt så rønt lukta i vel. Og bøttene var heima. Og mamma, hver er hon? Hon er her. Hon er i køkken. Lät ankan se at det er at det er ikke vire. Det er godt verst. Jeg lät ikke anke hva hver sier du kunne flenna og spotta så gale ditt vilja. Det er mer verst enn noen inntøkka. Ratta Bibeln sier at koner skulle være passarar vid hus. Passarar vid hus. Keepers at home. Underligt, altså, det stender her så pura grått, ikke husligar, eller som Dahl og Victor sier, og ikke bare passarar av husen, men passarar vid hus. Titus 2. Hinnar aldra og kvinnor lukka løys at her veri i atfyr så som sømur høyla løyka. Ikke falskir akærarar, ikke givnar til negvuin, fralarar av gaunlutun, at her med læra hinnar ungu kvinnor at vera edruligar, at elska ekta menn søynar. At elska ekta menn søynar. At elska bøtten søyne. Der unge kvinner og jeg lærast her, mest av en gauare firmynd. Men også jeg sier at jeg får det inntrykket og blå lært der til. Jeg vil hausamar, kurskar, passarar vi hus. Det er ikke til at det er territorialer, og det er ikke til at det ikke kunne arbeide. Men det er ikke til at torra primære oppgave er ikke at være forsyrkjare. Og at en ung mamma er ikke være karrierekvinna og blekka sine bøtna stån. Det er ønskaper. Det er fænanskaper. Du blekka sine bøtna oppa fjall, og de vera ikke lykka stersk og høyl og i sine syko. Og i sinne syko. Det er jeg vilja, det skal lyte til at det er brottna og så gjør. Jeg vet det. Det er det.